Ja, jeg har jammer, ja. Har du? Nesten. Jeg kan place den. Jammer placed. Den fieldmarken fucka meg opp, ass. Hvilken da? Jammeren? Nei, fieldmarken til Ser du meg? en enemy. Vent da. Jeg fucker opp litt noen ganger, ass. Oi, nei, nei, faen, nei, faen. Oh my god. Oh my god. Hva faen er det jeg ser på? Hva faen? Nei! Hva faen? Jeg kan ikke tro det, ass. Jeg var ikke crouchet engang, mann. Jeg var crouchet. Jeg lå ikke ned på bakken. Se på meg, se på meg! Ser du meg? Hvordan ser du meg ikke? Jeg vet. Mann, det der er shadowplay, ass.